Tåkeheimen gjemmer oss. Ja. Vi I karantenetåke. Det ingen som finner oss her oppe, hvertfall. Ikke med den tåken. Sandra, jeg gikk og pratet om det I sted, vet du, ikke sånn, sånn, alle må jo være inne I sånn huskarantene. Og vi som ikke har hus, vi må bare bygge det først. Det det vi holder på med, da. Ja, må vi bygge det, ikke sant? Vi har ikke noe hus å gå inn I, liksom. Nei, her kommer vi til utsiktsplassen, så ser vi bare hvitt. Total white out. Så sånn ser det ut rundt omkring. Vi ser til busk nummer tre, og så det slutt på sikten. Så her pleier det å være skikkelig fin utsikt. Her begynte jeg for et par år siden å grave ut terreng, hvor jeg tenkte mamma kunne få huset sitt. Men mamma døde for litt over et år siden, og I år det full plandemic. NVO-agenda på gang, så vi I fjellene på nytt. Vi har bodd her I telt, men det har vært mye regn. Vi har teltet vårt oppe her. Vi har mye regn, og det fuktig, og det kaldt. Og vi har liksom ikke noe sted å gå inn under tak, så nå skal vi bygge et hus til oss selv. Så dette andre byggedagen. Vi holder på flattet basen, rydder bort alt gress og sånn. Og så vrir har vi de store steinene på plass til grunnmuren her. Siesta hjelper oss, som bare det. Ikke sant det, Siesta? Tåken har rullet inn igjen. Litt kaldt, så nå det bare... Sette I gang og jobbe så man får varme. Ikke noe annet å gjøre det med. Vi må ha ly. Og vi jobbet en god økt nede på huset vårt. Og vi har begynt å anlegge en ny hage. Vi har tatt en svær oppvask, vi har spist masse god mat. Og når det blir mørkt, så det ikke så veldig mye mer vi kan gjøre. Annet enn å gjøre som I gamle dager, sitte og stirre inn I bolla. Det mye hyggeligere nyheter enn det med å se på det var likevel. Mye mer spennende. Det live direkte. Og vi vet at det helt sant. Det brenner inn I hula der. Ja, det gjør det. Ikke fake, ass. Nei, det ikke fake, ass. Det kan jeg faktisk... Det kan jeg love deg, ass. Ja. Det ikke fake, liksom. Men alle de kjipingene, de som skal høste det de sår, de kommer til å føle det sånn etter hvert. Rojo vivo. Det har kommet en stjerne... Vi får se om vi kan zoome ned. Se der på den. Stjernen ikke stjerneforma. I dag har tåka lettet litt fra meg. Så det liksom stille verden nå. Det blir ikke søsta sånn. Hun har ikke fått noe hundegalskap oppi dette her.
Vær her. Vær her. Siesta, kom her. Får ikke gå ut der. Det litt hundegalskap. Der det bare den kanten rett ut, at hun bare går ut der uten frykt. Denne vaktpoteten her, den så minneverdig som den kan få bli, direkte fra Elorun nå, I Pueblo Guanche. Mm. Og rett på bordet, så rett I magen til CaveMaid. Sander også gjør klar sin her. Han var så flink og jobber, og slapp på rett før sola gikk ned, så hentet vi vet ikke om den. Ja, vi har laget mat hele døgnet. Her det hjemmebakt brød, og det pasta, og det pizzaer, og det bakte poteter. Det sånn her å være I karantene på fjellet, uten hus. Så Siesta tar det kulig. Her kan den gå mer enn 10 meter, så vi bryr oss ikke så veldig mye om det å være dustrene. De som styrer har gått helt av konseptet. Eller de følger sikkert sin plan, det. Men jeg jo helt gjerne. Så vi får bare ta en potet, så lenge. Hvis det noen som lurer på hvordan man bygger hus, så sjekk ut sånn. På hva da? Jeg vet ikke hva du klapper, ja. Her det karamellen? Si, mucho! Siesta har det så godt da. Hun har det så godt oppi alt med oss da. Hun skiller en maks. Det gjør bedre med nå da, skiller en maks. There's no place like home. Sånn skal det. Må ikke klappe I vinduet, vet du. Jeg vet ikke hva som skjer. Altså. Tenk om det jeg som blir grisa lagt I bakken og snuten her da. Det står jo sønnen min og klapper I vinduet. Samme resten av kanarerne. Det hadde vært noe. Rumpa, sjef. Det helt klart. Det blitt innført stramme 10-meters regler på turgåing med hunder I hele Mogan kommune. Jeg hørte noen naboer her prate I går om at det var 100 meter, så jeg vet egentlig ikke hva som gjelder. Jeg vet bare at Siesta skjønner ikke noe av de greiene der. Hun må gå tur før hun greier å drite. Sånn det med den saken. Sånn det vel med oss alle. Må vi så må vi. Men hun der må ikke på kommando. Det nytter ikke. Jeg prøvde å forklare henne det. At hei du, nå kan vi egentlig ikke gå tur I det hele tatt. Nå skal vi bare sette oss rett. Det var dritt. Men det skjønner vi ikke nå. Så jeg må ta den faste turen. Og hun driter gjerne på liksom siste strekningen på vei tilbake igjen. Må gå I gang. Må gå I gang dritten sin. Skikkelig viktig. Og her det jo nesten farlig å gå,
Fordi det så mange som har grepet av frykt. Så de henger I vinduene og sladrer på folk. Og angir folk som så egoistisk at de går mer enn 10 meter med hunden sin. Det helt sånne absurde dager. Men det deilig å gå ut da. Kan ikke sitte inne hele tiden. Og alle de som sitter inne og bare ser på TV blir fôret med fryktpropaganda og løgner. Og den usynlige fienden igjen som ender I tunge vaksin og politistater overalt. Det ser vi glatt nei takk til. I dag skal vi opp I fjellet igjen og bygge videre. Trenger hus opp I fjellet også, vet du. Ikke på grunn av karantene, men fordi det blir jævlig kaldt og regn der. Så jeg må ha ly og varme, rett og slett. Der sitter jeg og driter. Og vi måtte gå helt ut på jorda her, før hun satt seg ned og dreit. Ja? 10 meters regel, det skjønner vi ikke nå. Vi lever I en hundeverden. Og det fortsetter vi å gjøre. Hun ikke redd. Hun går ut uten frykt. Se på hun da. Modig som få. Hun lukter at det ikke noen fare. Luz, gracias. Eladin. Der ja. Der ja, sånn ser det ut der. Vi får litt lys I movien. En ekte roadkill movie. Vi kastet langt opp I fjellene. På Gran Canaria. Vi sitter I en gammel huledal. Og det fullmåne. Så her sitter vi I noen liksom karantene. Mens alt bøffet foregår. Det ikke noe virus. Det en bløff. Nå vet jeg han skal samle vann. Så man ned dit. Nå må jeg legge på kamera. Pero es para regar flores. Mañana la cogemos más limpia, te lo juro. Toma. Este tapón. Bueno, lo blir litt tatt å få bra, men vi tar med det vi kan. Det nærmeste stedet vann Cerca for øvrige. Nå vi bare opp rundt kanten der, så vi på eiendommen vår. Opp rundt der. Puño de agua, toma. Ja. Her fant vi to små kulper til, så vi samler vann, og Siesta ute på oppdagelsesvei I fjellene. Nå skal vi se da, hvor lang tid vi har vann før det tørker ut her. Nå vi skikkelig spent, ass. Nå det så deilig kake. Oi, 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 oi. Nå skal vi spise. Vi tenker på halv, pager jo salgen, si no,
Tú no lo puedes sacar después. Y ahora. He montado una sala. Wow. ¿Vas seguro? I dag är den dagen jag egentligen har lyst att filma i det hela tatt. Jag är dritthumör. Jag vaknar och har inte lyst att göra någonting. Bara all lyst att vara svush. Blåst ut av mig. Og så begynner jeg å tenke på hvordan livet mitt sånn ser ut utvendig og innvendig, så bare det ser helt gruset ut. Jeg lever da. To av gutta mine på øya, men de der og jeg her. Lysta trenger ikke inn. Bare så spjære situasjonen. Spy all dritten. Han var en skikkelig gi faen der. Og vi går rundt og gjør et eller annet. Han prater om å gjøre 1000 millioner ting på en gang. Jeg orker ikke gjøre tusen millioner ting på en gang. Så ser du deg. Vi må passe på plantene. Vi har satt masse frø som driver og skal vokse opp. Alt er bare kaos. Tingene mine er spredt på tre forskjellige steder. Det står inne i hulene her. Nei, og så har jeg ting i det nyleide huset til Bård. Og så har jeg ting i bilen min. Og så har jeg noen ting i huset til gutta. Jeg lurer på hva det første jeg har lyst til blir for meg. Uten å røyke den, jeg har lyst til å røyke hele tiden. Jeg kan egentlig ikke gjøre det. Jeg har ikke akkurat 10 kilo på lager. Men jeg drømmer å røyke en del, men drikke litt vann. Nå skal jeg se når lysta trenger seg på igjen til noe. Jeg har ikke lagt smykke på en evighet. Eller, jeg har bestillingen, men jeg får ikke sendt det. Det går ikke noen passflyt til Norge. Ikke for hvis det var marked, for det er ikke noen marked nå. Bare angivertilstander nede i Argentina hvis man går lange tur med bikkja. Siesta skjønner ikke noe av det å være bæsje innenfor 10 meter opplegget, ikke ærlig. Det er bare helt sinnssykt. Folk er helt gale. Og de er lurt. De er lurt purt. Så nærmer den saken.